Nå skal vi måle om målet faktisk står litt feil, i og med at Hoff ikke skårte det som hadde blitt århundrets mål i går. Hvor skal jeg måle den da? Hvor skal jeg måle den? Det går ikke an å måle den. Hva skal du måle egentlig? Ja. Jeg kunne trengt det 4 cm faktisk. Hvor mye feil er det? 4. 4? 4 cm? 4 cm. Da hadde den gått inn da. Ja, den hadde gått inn. Så bittert. Og her hadde vi manglet faktisk en 28 cm.